hjertelig velkommen til Veiholmen. Det er størst fiskevær sør for Lofoten. Den plassen jeg født på, oppvokset på, er jeg utrolig glad i og stolt av. Veiholmen var faktisk en av de siste plassene i landet der væreiertvangen ble avskaffet. Helt fram til 1920-tallet så lå Veiholmen under væreiertvangen. Og væreieren han eide husene som folket bodde i, han eide fiskemottaket, han eide butikken, han bestemte prisene på fisken, sørget alle veien for at folk var skyldig inn penger. Og kan jo si som et apropos, når du ser seg små husene som ligger utover været her, der bodde altså kanskje 2-3 generasjoner av fastboende i de husene, kanskje 15-20 mennesker fastboende. Og så var de pålagt av væreierne å ta mot det som ble kallet for lossemennkere, altså tilreisende fiskere. Så i tillegg til de 15 menneskene som bodde i huset, så måtte de ta mot kanskje 10 tilreisende fiskere. Da ble det trångt om saligheten. De hadde på det at når den siste mannen gikk opp på loftet og la seg om kvelden, så lå han med halve føten igjennom lofttroppa. Og i nøyaktig som å rekkefølgen så la deg, i nøyaktig som å rekkefølgen måtte du stå opp hvis ikke så var det totale kaos. Så våkna du klokka hardt to om natta innerste kroa og var pissetrongen, ja da slet du altså. Da befinner vi oss utom Sanden museum, gammel væreierbolig som står like i dag som når det siste mennesket bodde her. Kikker de litt på det uthuset som står her, så ser de at bordkledingen er litt spesielt. Du har ikke skog ut på Veiholmen, men du har ikke et tilvirke av tre på den måten. Så i gamle dager så var skipsvrak faktisk en viktig del av bygningsmassen. Når det var skipsforlis, så var folket fra Veiholmen ut og berget land trevirke og brukte det til å bygge hus av. Når storstormen herja, så ligger saltrevet over hele Holmen her, og du ser vedlikehold av hus, det kan by på et problem. Det er faktisk at det begynner å røste, det er ikke noe ukjent fenomen. Og det er faktisk så gære ut på vinterstid at ungdommen for eksempel som har hatt i seg tannregulering nå, de må gå med kjeften igjen dem hele vinteralvoret for at det ikke skal røste bort. I 1899, da inntraff det som i ettertida ble kallet for Tittran-natta. Altså det var Tittran-ulykka, kanskje den største tragedien som har rammet midtnorsk fiskerinæring. Tittran på Frøya, enormt rikt fiske, masse tilreisende fiskere, også folk her fra Veiholmen, blant annet en båt som heter Libhaber. Kallene dem lå ut på skyen, og plutselig så slept ut av en sekk, der kommer uværet. Libhaber kom seg utover hit til Veiholmen, men det var så tung og grov en sky, at Libhaber greide ikke å komme seg inn til ham. De seglet innover mot Smøla, seglet utover hit igjen for å se om skyen kun smulene såpass at de greide å komme seg inn til havn. Cirka i 60 av morgenen, da makte de ikke mer. Da strandet de bort på det skjæret der. Alt mannskapet ombord ble heldigvis berget til land, men båten forlist på skjæret der bortpå. Siden hadde skjæret der hett for Libhaber-skjæret. Jeg kan skryte av Veiholmen til neste år på denne tida, enda jeg er ikke opprådd for ord. Men jeg har så lyst til å låne ordene til noen andre og prøver å dele dem med dere. Det var en forfatterinne som het for Anne-Karin Elstad. Litt grann til det hun har skrevet om Veiholmen vil jeg prøve etter beste evne å lese av dere. Endelig skal jeg ta deg med til et levende fiskevær. Det største sør for Lofoten, den staden jeg har tapt hjertet mitt til. Før kom du ikke hit uten båtskyss, men nå har Veiholmen fått vegsamband med fastsmøla. Denne vegen med broene, der han går fra holme til holme, kjendes enda mer ut i havet enn Atlanterhavsvegen. For meg var møte med Veiholmen forelsking ved første augokastet. Og jeg kjenner det samme hver gang jeg kommer hit. Men hvordan skal du finne ord når du skal prøve å dele denne forelskingen med andre? Veiholmen i sommersol over havet, slik som denne dagen. Eller når stormene raser og truger med å renske øya. Altid tekte meg dette. Ord. Dette var bare ord. Men tror du det er vakkert her? Skrev Anne-Karin Elstad. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov til å vise dere Veiholmen.